Velkommen til Tema Trøndelag. Jeg heter Snorre Valen og er redaktør i Trønderdebatt. I dag skal vi snakke om en institusjon som er elsket, hatet, myteomspunnet, litt mystisk for mange. Vi skal snakke om fylkeskommunen, og hvem andre har vi med oss til å være med og gjøre det enn sjefene selv. Vi har med fylkesordfører Tore O. Sandvik fra Arbeiderpartiet, Lill Harriet Sandaune fra Fremskrittspartiet og Tove Eivindsen fra Venstre. De tre sitter jo alle i fylkesutvalget, fylkets til daglig høyeste organ, og det har dere alle gjort en stund, men den som har sittet lengst, det er deg, Tore Sandvik. Du har sittet i 20 år, snart, som fylkesordfører. Du er vel inne i det 20. året fra høsten av. Og det er jo ikke noe vei utenom. Jeg må åpne med å spørre deg. Har du tenkt å være fylkesordfører i 4 år til etter fylkestingsvalget neste år? 20 år til. 20 år til. Og når landet du på den beslutningen? Nei, den beslutningen skal jeg gi til nominasjonskomiteen i Trøndelag, så det svaret har jeg ikke gitt til. Ok, er du sterkt i tvil? Er det vanskelig? Sitter du foran peisen og tenker og grunner hver kveld? Ja. Ja. Jeg har en følelse av at vi ikke får mer ut av det her, så jeg har tenkt å spørre deg om noe annet i stedet, og det er utviklingen av de som fylkesordfører over 20 år. Da du tok over i 2003, så var det med store vyer, om et samlet Trøndelag, om det kreative Trøndelag, og du pleide å holde, som regel når du holdt tale, så pleide du å forutse hvordan Trøndelag kom til å se ut om 20 år. Hva er det som har slått til med de fremtidsvisjonene dine, og hva er det som absolutt ikke har slått til? Jeg tror jeg kan si at altså det skyldes jo ikke min innsats, men det var heller kanskje at jeg var en god spåmann på noen områder, at Trøndelag er et tyngdepunkt når det gjelder forskning og innovasjon, og at vi var flinkere til å løfte fram hvor gode vi var. Jeg tror liksom en av de viktigste oppgavene mine har vært at det var så mye bra i Trøndelag som vi var dårlige på å systematisere oppmerksomheten rundt og bidra med det vi kunne av fylkeskommunale midler, det å samle laget og andre og få flere, både oss selv oppmerksom på det, men også flere andre oppmerksom på det. Det kan det samme kunne si om maten. Altså, Trøndelag nå er et av tyngdepunktene internasjonalt når det gjelder mat. Det er jo ikke fordi at vi har funnet ut at vi skulle satse på det, men blant annet for at vi har vært med å bidra på å løfte opp alle som faktisk holdt på med det, og bidra til at det her hang bedre sammen. Så på den tiden så var det også en del diskusjon om gasskraft. Det har ikke slått det. Vi har ikke fått et gasskraftverk på Skogn med rørledning inn og CO2 ut tilbake i Borrehørdene, som er en av ambisjonene. Vi har fortsatt ikke fått elektrifisert Trønderbanen. Miljøpakken ble etablert, og den har gjort veldig mye for transportarbeidet i Trondheim. Selv om det gjenstår veldig mye, spesielt på kollektivtrafikk, som er ferdig med å ramle litt sammen hvis det ikke tar grep. Og så vil jeg jo si at mange av spådommene tok ut innover seg det som vi opplever som noe som den største enkeltutfordringen i Trøndelag, som det er uansett hvem er ute og snakker med, som da driver med en slags virksomhet, det er at det går så bra knyttet til alle råvarer, alle ressurser, alle kompetanse og teknologi og det vi har i Trøndelag, at det mangler folk. Altså, vi fikk tall for en måned siden, som viser 1,4% arbeidsledighet. Så lav har arbeidsledigheten aldri vært i Trøndelag. Det er kritisk mangel på folk innenfor helse og omsorg. Det er kritisk mangel på sjåfører, på tømrere, på både ingeniører og advokater. Altså, det er liksom over hele fjøla. Og det betyr jo det at kanskje altså, Trøndelag er veldig godt forspent med naturressurser, dyktige folk, og god kompetanse og teknologi, som gjør at vi knaker litt i sammenføringen for å få alt som helst å henge sammen, så alle ambisjonene å få gjennomført dem, for det er rett og slett for mye som skjer her, og vi mangler hender nok og hoder nok til å kunne realisere alt. Og det er vel også et resultat av den sentraliseringen som er en trend i hele Norge, og at det er for få folk utenfor det store sentrale Østlandet, sånn helt generelt? Nei, det er faktisk feil. Det er et resultat av det motsatte. For grunnen til at det går så bra, det er at vi har greid å opprettholde desentral befolkning i Norge. Og grunnen til at det er viktig, det er kanskje Trøndelag det beste eksempelet på. Fordi at havmærene ligger ute i Trondheim. Jordbruket ligger ute i Trondheim. Skogbruket ligger ute i Trondheim. Du står ikke og fisker i et stille fjellvatten i Trondheim, eller opplever da det du høster av naturen rundt omkring Trondheim, enten det da er Siljesundverkene som vi har sørt for Trondheim og andre plasser. Så det er jo nettopp det at i Norge har vi greid å opprettholde bosettinger over hele landet, over hele Trøndelag, som gjør at vi har en helt eventyrlig verdiskaping på produkter som resten av verden etterspør,
Og så har vi klart å kombinere det da med å være verdensledende på, innenfor spisset området her i Trondheim, og på Nord Universitet, som gjør at vi greier da med høyt kostnadsnivå å konkurrere på internasjonale markeder og eksportere de produktene vi har. Så jeg tenker tvert imot så det også det like store arbeidskraftmangel i Trondheim som det oppe i Nærøysund, eller på Røros, eller på, i Heima, eller oppe i Tydalen. Så det arbeidskraftbehovet overalt, og jeg mener faktisk at Norge så godt forspilt fordi at vi har vært god til å opprettholde det. Så kan vi bli enda bedre, og det er fortsatt mye å gjøre på veisida, på logistikksida, på transportsida generelt, for å få her til å henge sammen. Lill Harriet Sandaune fra FRP. Du må være enig i mye av det fylkesordføreren sier her, men lell, så sitter du i opposisjon og kritisk. Ja, det klart. Nei, altså, jeg ikke alltid uenig av prinsipp, altså. Fylkesordføreren er litt fornuftig å komme med også. Men det klart at politikk handler jo ofte om prioriteringer. Og det er jo her FRP ja, kanskje mener at vi skulle ha prioritert litt hardere. Vi kunne ha redusert antall politikere i fylkestinget. Vi skulle ha fått redusert mer i forhold til administrasjon i fylkeskommunen, sånn at vi kunne ha prioritert mer til det med fylkesveier, ikke minst skolene og det med altså, infrastrukturen, kollektivtransporten i fylket vårt. Her mener Fremskrittspartiet at vi kunne ha fått det veldig mye mer, men selvfølgelig og aller helst lagt ned hele fylkeskommunen. Så har vi fått enda mer å altså, kunne ha prioritert inn mot de her områdene. Da. Ja, jeg skulle til å spørre om det. Hva ville ha vært annerledes om det var dere som hadde styrt i 20 år og ikke Arbeiderpartiet og Tore og Sandvik? Har du gjort deg noen tanker om det? Det er litt sånn bredere bilde. Hadde dere bare lagt ned butikken så fort dere kunne? Ja, altså, jeg skulle jo gjerne komme lenger når vi satte regjering på det også, men der føler jeg vel kanskje at Høyre og feiget litt ut. Vi fikk jo en regionreform som kanskje ikke ble helt vellykket, for å si det sånn. Men når det er sagt også, så føler jeg vel Fremskrittspartiet også at det er likere med to, med ett fylke enn med to, som vi var tidligere her i Trøndelag. Det skal være klart. Men som sagt, vi kunne ha fått det veldig mye i denne regionen, og ikke minst med å ha lagt til rette for næringslivet. Bidratt til en bedre infrastruktur, sånn at ja, sånn som fylkesordføreren var inne på, det med blant annet laksenæringer eller, og sånn, som kunne ha fått utviklet seg enda bedre. En ting jeg synes er litt interessant med det du sier, Sandaune, det er at mye av kritikken din, og det er ikke bare i programmet her i dag, men også ellers, mye av kritikken din mot posisjonen i fylket går på prioriteringer, altså hva man velger å bruke penger på og ikke. Og du hadde også et utspill for en tid tilbake, som jeg hadde sansen for personlig, må jeg innrømme også, om at fylket ikke trenger å være best på alt i kjølvannet av denne ERP-systemskandalen, hvor det gikk mange millioner kroner på et datasystem. Men alt dette er jo spørsmål om prioriteringer og ikke nødvendigvis om veldig sterke ideologiske motsetninger. Har dere noen konfliktakser i fylkestinget for tida som går mer på sånn klassisk høyresida mot venstresida, eller blir det mest vi vil bruke pengene her og ikke her? Ja, så det er noe med hva vi ja, definerer rundt. Altså, vi har jo ofte aktuelle saker i fylkesutvalget, og sånn som i dag og nå, så har vi jo for eksempel det med frivillig vern av skogområder. Fremskrittspartiet er jo klar og tydelig her på at vi ønsker ikke at vi skal bruke offentlige midler på at skogen skal stå råtne på rot. Det er jo en del av fremtiden å få til bærekraftig utvikling der. Det er jo skogen som kan erstatte både stål, kull, betong og så videre. Og da synes vi det er feil å verne det. Så det er nå en sånn sak som har gått igjen år etter år her nå, der vi ser at det er flertall i fylkessammenheng her for å altså, verne den skogen som det er et mål om 10% vern fra nasjonalt nivå. Jeg synes at Trøndelag kunne ha vært tydeligere, sånn at vi kunne ha fått utnyttet skogen vår per i Trøndelag. Mm. Tove Eivindsen fra Venstre, dere har jo også sittet i opposisjon i en lang årrekke i fylkestinget. Og en ting jeg synes å observere utenfra, det er vel at det er ikke en helt samlet opposisjon vi har i Trøndelag. Jeg har i det hele tatt litt problem å se for meg
hva som ville ha vært annerledes de siste 20 årene om det var motsatt fløy som styrte, og ikke Arbeiderpartiet. Har du gjort deg noen tanker rundt det? Altså, hva er alternativet dere går til valg på, for eksempel når det er fylkestingsvalg neste år, som skiller seg grunnleggende fra det vi har i dag? Ja, du har jo helt rett at det er ikke noen samlet opposisjon. Vi er flere partier som ikke sitter i Frosta-kameratene. Vi har ikke noe samarbeid med Rødt, for eksempel, som også sitter i mindretall. Klart det som hadde vært annerledes, tror jeg, det er jo graden av frihet. Sant? For eksempel det med fritt skolevalg hadde vært annerledes i Trøndelag. Vi hadde ikke hatt nærskolevalg hvis vi hadde hatt et annet flertall. Nærskoletvang, mener jeg. Vi hadde kanskje hatt en landslinje i realfag. For jeg tror alle sammen i fylkestinget er enige om at det er viktig å ha bosetning og godt skoletilbud og tilrettelegging og gode fylkesveier i hele fylket, og la folk få lov til å velge hvor de skal bo an i hele Trøndelag. Men jeg tror den graden av frihet til å selv velge hva en legger i et fritt og godt liv, der har vi en annen ideologisk innretning, og det ser vi nå etter regjeringsskiftet. Det er høring på høring der en skal gå tilbake på ulike frihetsreformer som den forrige regjeringen hadde. Så bare i dag så er det å ikke lenger kunne ha fritt behandlingsvalg. Tidligere hadde fylkesutvalget høringssvar på at du ikke lenger skal få lov til å ha friskoler på samme måte som du har hatt. Det skal reverseres en domstolsreform. Så det brukes veldig mye ressurser om dagen på å gå tilbake, og kanskje til og med gå tilbake til noe som aldri ikke har vært. Så jeg tror nok at det hadde vært en annen innretning, altså en annen grunninnretning på en del prioriteringer, og på en del, kan du si, en tillit til at folk skal få lov til å velge litt mer selv hva de selv mener er et godt liv, uansett hvor de velger å være i Trøndelag. Det tror jeg faktisk folk hadde merket en forskjell på. Og det merker jo vi også på fortvilet foreldre som ungene der ikke får lov til å velge på skole de skal gå på, for eksempel. Sånn, med et heldig unntak for de som er veldig, veldig gode i idrett, de får lov til å spesialisere det. Det skal du få svare kort på, Sandvik. Er det sånn at dere har noen ideologiske skranker da, for politikken i fylket som setter begrensninger for hvordan Trøndelag kan utvikle seg? Det, 20 år er lang tid, det kan hende at tiden har løpt fra en del av prinsippene. Nei, altså det å ha rett til å gå på sin egen nærskole, det handler jo om å sikre at vi har skoler tilgjengelig over, og tilbud tilgjengelig over hele fylket. Det vi vet fra de periodene vi har hatt såkalt fritt skolevalg, er jo det at du har tappet ressurser fra de små distriktsskolene, som har gjort at du har mistet muligheten å opprettholde bredden i fagtilbud, og etter hvert også kunne true hele skolens eksistens. Vi stod i tidlige utredningene, når vi holdt på med det helt tilbake til når Kristin Clemet hadde her som avskjedskave på vei ut døra som kunnskapsminister i sin tid. Så det her handler jo om å sikre friheten for de mange, i stedet for at man skal ha enkeltløsninger for noen som da gjør at det blir vanskelig å opprettholde mangfold og valgmuligheter over hele fylket for de mange. Så er det sånn at det er jo ikke så rigide systemet her. Det er jo fullt mulig av ulike årsaker å kunne gå på en annen skole hvis det var nødvendig. Men det som viser seg er jo at det er et stort og sterkt ønske om å ha valgfriheten sin på nærskolen. Fordi at da går du sammen med folk du kjenner, og da er det også mindre tid du bruker på reisevei. Du får mer tid til lekser og fritid og andre aktiviteter du skulle delta på. Så vi opplever at det er stor oppslutning om retten til å gå på egen nærskole i stedet for å ha et sånn markedsbasert opptakssystem. Og så finnes det jo mange som har av ulike grunner, for sosiale grunner, eller at de ikke, det faget de ønsker å gå ikke er på nærskolen, og da er det mulig å søke seg til en skole som har det. Og det finnes det utallige tilfeller om hvert eneste år. Så det vi har vært litt opptatt av, at det ikke spres et sånn inntrykk av at hvis du av spesielle årsaker ikke bør eller kan gå på nærskolen din, så er ikke døra stengt for deg. Det er fullt mulig å legge rette for det, og vi har massevis av spesialtiltas og opplag for det hvert eneste år i hele Trøndelag. Så vi tenker at skolepolitikken vi har ført de siste årene som vi har hatt flertall, både først og i Sør-Trøndelag, og så det var jo stort sett ferdig enig med Nord-Trøndelag, og vi var enige når vi slå sammen. Det har vært et godt fundament for å sikre
nærskoler over hele Trøndelag, påfyll av kompetanse til næringsliv. Og så opplever vi jo nå at nå står vi i litt av krise, fordi det ikke nok ungdommer til å fylle etter. Det er sånn som dere har fått litt uttrykket etter hvert, så kommer det til å bli at det er for få Trøndelag i forhold til behovet. Og det er ikke nok ungdommer til å dekke det behovet. Vi har nødt både å omskole voksne, senke terskelen for å få flere inn i arbeidslivet, av den reservekapasiteten vi har med uføre, som kan og vil jobbe, mens vi ikke har fått liksom, puslespillbrikken til å passe inn. Og så må vi også ha import av arbeidskraft, fordi hvis ikke så får vi ikke å gjøre at vi har ambisjoner om hva som vi bør bidra med på de internasjonale markedene av verdiskaping og produkter. Eivindsen, nå tok Sandvik hele fylkespartiprogrammet her, så du skal få svare kort før jeg går videre. Svare på hva? Det er ikke noen spørsmål i det. Nei, altså jeg synes jo debatten om fritt skolevalg i fylket er interessant, nettopp fordi det er en av de få eksemplene dere har kommet med så langt i dag, som faktisk er noe fylkestinget har kontroll over. Og en ting som går igjen hos dere alle tre, da, det er jo at dere viser veldig mye til ting som det er staten som avgjør. Om det er høringer på det ene eller andre, om det er innretninger på industripolitikken, eller hvordan vi skal forvalte naturressursene. Men akkurat det her spørsmålet om hvordan man skal velge hvor man går på skole, det er en sånn evig gjenganger i fylkespolitikken. Og jeg synes det er fascinerende at både Arbeiderpartiet på den ene siden, og også ja, dere da, Eivindsen i Venstre, fortsatt løfter frem det som en viktig sak for mange? Det er en viktig sak for mange, for det er rett inn i heimene til folk. Hvor ungdommen i den familien skal danne grunnlaget for sin fremtid. Og klart, det er veldig rett, sånn som fylkesordføreren sier, at den største utfordringen vi står foran er jo at vi holder på å slippe opp for 16-åringer en del plasser i fylket vårt. Og sånn som uansett om det er nærskoletvang eller fritt skolevalg, så har vi en fin innretning, synes jeg, i Trøndelag på den rammetildelingsmodellen, der vi har kompensert for at det er dyrere å drive skoler med få elever i en klasse enn dersom du klarer å fylle opp. Sånn at, sånn som kan du si kontantstrømmen er nå, så subsidierer Trondheims ungdommene elevene i distriktet, rett og slett fordi at en får til en del stor driftsfordeler med at Trondheim de første årene ikke kommer til å ha den utfordringen med få ungdommer. Men det blir ofte fremstilt som om det er et problem at det er for mange ungdommer i Trondheim, og det er ikke det. Utfordringen er at vi klarer ikke å etterfylle mange plasser i litt mer grisgrendte strøk. Og der kommer det til å bli en vond og vanskelig debatt. Men ellers, det som jeg synes som vi har et ansvar for, det er å løfte Trøndelagssystemet i den nasjonale debatten, alle sammen. Fordi at verden ser faktisk litt annerledes ut herfra. Vi adopterer en del nasjonale debatter som om det er relevant her, og det er ikke alltid det er. For eksempel så er det der noe med at den påstanden om at yrkesfag har lav status, den er ikke relevant i Trøndelag. Altså vi har veldig gode søkertall på yrkesfag, spesielt i Gamle Nord. Det er fantastisk bra. Men så går vi inn i det sporet med at yrkesfag har lav status, fordi at en eller annen på sentralt Østland mener det. Utfordringen vår enkeltplasser i Trøndelag er at vi begynner å få søkere på studiespes. Og det er også en utfordring, fordi at også der kommer vi til å trenge veterinærer og fastleger og ingeniører og tekniske etat som trenger studiespes og høyere utdanning. Det samme strømpriskrisediskusjonen, Den egentlig var et problem et par dager nord for Dovre, men så går diskusjonen i det sporet, og det er veldig relevant og et superstor utfordring for de som er rammet av en strømpriskrise. Men der har ikke vi evnet å, kan du si, få den trønderske eller nord for Dovre perspektivet på diskusjonene. Så vi følger ofte de nasjonale debattene kanskje litt slavisk, for kanskje den store debatten sånn samfunnsmessig i Trøndelag, det er det er helt fantastisk at vi får flere 90-årige. Det er helt fantastisk at mange flere folk lever lenger og bedre liv. Men hva gjør vi når vi skal ta vare på de, og vi ikke har, altså vi har en skikkelig skjevhet på 90 versus 19-åringer? Hva gjør vi med at kysten går for å suse både økonomisk og sysselsettingsmessig, men at kanskje fjellregionene våre ikke har den samme muligheten, sant? Fordi at selv om det selvfølgelig er fiskeoppdrett i Lierne, så har vi på en måte en sånn øst-vest økonomiutfordring i Trøndelag, som er mer kanskje interessant å diskutere for oss enn den nærmere evinnelige nord-sør-diskusjonen. For
Det der et veldig godt oppspill, Eivindsen. Jeg skal ta inn en til, for i studio har vi Sivert Rossing med oss, som er sjefredaktør i Trønderavisa. Og unnskyld at jeg avbrøt deg, Eivindsen, men det var noen veldig gode oppspill her, nettopp det jeg hadde tenkt å spørre deg om også. Er det sånn at fylkespolitikken kommer til å greie å bryte lydmuren i det hele tatt i Trøndelag i lokalvalget neste år? Altså, er det saker som velgerne synes er viktig nok til å engasjere seg også i fylkespolitikken? Eller blir det, som Eivindsen er inne på, ofte litt sånn vedheng til enten den nasjonale eller lokale debatten? Svaret er nei. Altså, for å starte en annen plass, jeg tror alle enige om at Trøndelag har store muligheter, stort potensial og så videre, men at det her ikke kommer av seg selv. Det er heller ikke nok at det sitter mange enkeltkommuner på liksom, bokstavlig talt sin haug og styrer sin utvikling. Man trenger noe som er høyere, men som ikke er staten. Men så er spørsmålet, hva bruker man det her fylkesnivået til? Og der tror jeg potensialet er veldig stort, da, for å si det på en positiv måte. Jeg er jo en type som er litt svak for politiske visjoner. Når jeg hører både Sandvik og Eivindsen her, så peker man jo på en rekke ting som man burde ha diskutert, og hvor fylkespolitikerne burde ha, som du sier, nådd gjennom lydmuren. Hvordan i all verden skal vi klare å få noe arbeidskraft i Trøndelag? Hvordan skal vi klare å balansere utviklingen så ikke alle flytter til Trondheim, og så videre? Men i stedet så er det dessverre litt sånn at det vi hører fra fylkeskommunale møter, det handler om ja, enkeltsaker, dataskandaler, noen diskusjoner om vi skal bruke noen millioner mer på, altså når opposisjonen skal liksom kritisere posisjonspartiene, så er det liksom vi burde ha brukt 20 millioner mer på fylkeskommunale veier. Ja, det var det et sak det, men det er jo ikke akkurat det store bildet. Og det er litt sånn, problemet her er at begge siden nok egentlig vil ha en fylkeskommune som har større handlingsrom, eller ikke hele borgerlige siden, men i hvert fall kanskje Venstre da. Men fylkeskommunen har jo ikke egentlig ansvaret for så mye. Så liksom man, det som står igjen her er at det er et nivå med stort potensial. Men er vi litt sånn sure gubbene nå som sier at alt var bedre før? Var egentlig ting annerledes for 20 år siden enn det er i dag? Jeg vet ikke. Vi har jo stått og diskutert mange ganger hvordan ting var før, og jeg er nok enig med dem som har sagt en del ganger at nå må vi se fremover. Jeg vet ikke om det er så relevant å spørre hvordan det var før. Nå har vi noe, det nivået vi har, og nå har vi mulighet til å forme en trøndersk samfunnsdebatt. Men da tror jeg vi må være enige om at det er dit vi skal, da. Men da runder vi av med det. Da spør jeg hver og en av dere til slutt, og vi starter med deg, Tove Eivindsen, og nå må dere svare kort. Hva er saken dere skal løfte fram i valgkampen om et år for å gjøre både fylkestinget og fylke og Trøndelag viktig og relevant? Overraskende svar fra Venstre. Bedre fylkesveier. Mykje, mykje mer penger til fylkesveier, både for verdiskaping og bosetting i hele fylket. Det var et overraskende svar fra Venstre. Det var akkurat det jeg ønsket meg. Så håper jeg at du overrasker like mye, Lille Harriet Sandøyne fra FRP. Ja, det er ikke sikkert det blir samme oddsbomba her, nei. Klart det er fylkesveia som er første pri for Fremskrittspartiet også, men litt i forhold til den debatten man har trekt opp her tidligere også, ja, så skal vi jo være obs på det med innsigelser. Altså det at fylkeskommunen setter sine egne begrensninger i veldig mange saker som stopper utviklingen for Trøndelag. Og der er FRP veldig tydelig på at her må kommunene ha friheten til å utvikle seg og i mye større grad velge selv enn det man har hatt til nå. For vi har utrolig mange innsigelsessaker i fylkesutvalget. Ja, men der kom den liksom overordnede ideologiske dimensjonen inn til slutt også. Tusen takk, Lille Harriet Sandøyne. Og da er det fylkesordfører Tore Sandvik fra Arbeiderpartiet som får avslutte ballet med sitt korte valgløfte. Nei, det er selvfølgelig skole. Det er mangel på arbeidskraft, det er mangel på kompetanse. Vi trenger å få flere ungdommer gjennom skolen, flere med lykkes. Og så trenger vi flere praktikere. Vi skal gjennom et krevende og nødvendig grønt skifte. Det krever praktikere, det er et praktisk grønt skifte. Så vi må ha en mer praktisk grunnskole, og så må vi da følge på med å kunne gi yrkesfagopplæring og lærlinger og fagarbeidere inn til næringsliv og det offentlige i etterspørselen etter det, for at vi skal lykkes med det grønne skiftet, og sikre at vi i dag kan gi velferd, opplevelser og ikke minst da verdiskaping over hele fylket. Det er alltid Arbeiderpartiets viktigste valgløfte. Det er skolen, det er fremtiden, det handler om. Tusen takk til alle dere tre, og takk til Sivert Rossing som var med, og takk til dere som så på. Takk for i dag.